Vi ser. Vent da. Ja, Banel, kom her. Si litt om kampen. Hvordan føltes det, og hvordan går det? Ja, jeg føler det går veldig nederlag for oss. Ja, vet du hva, de vinner. Er tyngre enn det vi trodde. De var mye kraftigere på slagene. Jeg var sånn, jeg ble redd. De har fin bakkontroll og spiller de fint, så det kjentrer mye. Bare match oss opp til de. Ja, det har motstand. Ja, det har motstand. Ser jo det, vi strever ut på den detter rundt flyet hele tiden. Vi kommer der og bare, vi stømler litt på de her beina våre. Hva er stillingen til pause nå? Nei, nå er det 2-2. Uavgjort. Ja. Kjentrer på å vinne, men det blir vel vanskelig. Ja, har dere noen strategi for andre omgang? Strategien er vel få ballen fremover. Og i mål kanskje? Ja, i mål. Du satser på i mål, men altså, du ser jo hvor jævla ukorrigert vi er når de kommer til ballen. Ja, det er ikke mye koordinasjon. Altså, vi skal treffe der borte, så treffer vi den siden. Stikk motsatt. Ja, lykke til. Ja, det er det.